Nei, nå skulle jeg egentlig bare kose meg og være her inne, for det at vi bygger om huset hjemme. Så der er det en byggeplass, og fant ut at nå tar jeg meg en tur inn i vakre Olden og koser meg her. Men så ble det jo litt mer dramatisk enn tenkt. Og dramatisk ble det. Flere timer med kraftig nedbør førte til flaum på flere steder i Olden. Da jeg kom bort her, så skjønte jeg jo fort at ting var i ferd med å skje da, for her var jo røra begynne å komme opp på bakken, og hvis ikke jeg hadde hatt gravmaskiner her, så jeg tror jeg tre hus hadde fått vatten i kjellerne i hvert fall, og fått en del skader da, for det huset bak oss her, og dette borte i svingen, og det til tanta mi, alle de tre husene var jo absolutt i farzonen. Flaumen førte til at 25 personer måtte evakuere. Blant de var Aslaug. Det regnet jo så voldsomt, så jeg tenkte at dette blir jo helt katastrofe. For det begynte jo å flømme ned på da først gåvei og riksvei, og så at bilene begynte å få trøbbel med å komme forbi. Så jeg tenkte at dette kan da bli riktig dramatisk. Det er klart, når vi står midt i dette her, det er bekmørkt. Vi hører at bulder braker. Det regner relativt heftig, så er situasjonen alltid uoversiktlig. Så vi visste jo ikke helt hva vi ville se i dag tidlig da, når det ble lyst. Når dagslyset kom, kom også skadeomfanget til syne. Jeg har hatt litt problemer med elva tidligere da. Så nå ble det jo bestemt tidligere i sommer at vi skulle prøve å forbedre den litt da, og legge den i rør sånn at vi skulle slippe noe mer problemer med henne. Som bonde så har jeg nok å gjøre somrene, så jeg hadde jo bestilt en del, alt var klar, så nå når jeg var ferdig med slotten så begynte vi på det, og jeg hadde gravd ned alle røra, og jeg var egentlig 95% ferdig med hele prosjektet. Det var bare litt opppussing og legge over litt mold på noen rør som gjenstod. Og da, ja, gikk det noe som det gikk da. Bare prosjektet jeg holdt på med å legge elva i rør, det var noe over 100 000 kroners prosjekt, for å si det sånn, og alt det har jo gått tapt nå, og pluss at det kommer sikkert til å koste like mye som ikke mer å lage det til igjen en gang til, jeg vet ikke. Det var litt vanskelig å si altså, men vi snakker nå om flere 100 000 kroners klassen her med totalskadene, så jeg har på alle eiendommen min med veier og beite og alt som har gått tapt der nå, så det. Nå håper han på økonomisk støtte når han skal rette opp i skadene flaumen har forårsaket. Vi snakket jo med naturskadefonder, eller erstatningsfonder, og de sier vi må bare få dokumentert alt grundig og få sendt inn bilder av alle skadene som har skjedd, og så får vi håpe at vi kan få litt hjelp økonomisk til å ordne opp i alt dette her. Det er to år siden sist Stryn kommune måtte håndtere flaumskader. Slike uvær gjør at de nå må tenke annerledes. I kommunen her så har vi jo erfart disse hendelsene her nå ofte. Vi ser at det blir tettere, vi ser at det blir mer omfattende, og vi ser at det kommer på steder hvor vi ikke kanskje forventer at det skal komme. Så det blir nok en helt annen tankegang nå enn det man kanskje så for en del år tilbake. Selv om flaumen satt en støkk i lokalbefolkningen, så held de motet oppe. Dette skal nok gå bra. Det føler meg godt ivaretatt her i Olden, og det er jo positivt å se hvordan hjelpeapparatet trår til, og det virker i ellers, og alle er for det.